Fader i himmel, vi vender oss til deg, takker for retten, takker for anledningen, takk for hver enkelt her inne som i sitt hjerte har vendt seg til deg, og så ber vi om en nådestund. I ditt navn, Jesus. Amen. For dere som ikke har vært der før, så har jeg altså prøvd å etter fått i evne å si litt om noen vers fra salme 45. Jeg skal ikke repetere det, bortsett fra en ting som jeg kjente litt på, eller kjente mye på egentlig fra timen i går, ble litt uklart. Og det er det tiende verset i den salmen. Og jeg vil bruke litt tid nå bare for å prøve, jeg er ikke sikkert at det hjelper så mye, men jeg vil prøve å klargjøre det litt i alle fall. For der leser vi. Ja, jeg går rett inn, så får vi ta det slik. Der står, kongedøtre er blant dine utvalgte. Dronningen står ved din høyre hånd i gull fra Ofir. Det var det verset jeg omtrent sluttet med i går, og så kjente jeg det at oi, her var det litt ting som burde vært mye tydeligere sagt. Og da vil jeg si litt grann opp, prøve litt grann å bare knytte noen tanker til dette med dronningen. Jeg sa jo og tenkte litt høyt hvem det var. Og den time vi fikk høre her i formiddag av Jan Øystein, det var jo en fantastisk flott beskrivelse av det som venter oss som er Guds barn, Guds menighet i dag. Vi venter på og lengter etter og tenker på det øyeblikket da han skal stige ned på et eller annet sted i luften og komme med sitt bydende rop, kom opp hit. Det ble så flott malt for oss. Og det er det vi venter skal skje, hvor vi skal samles med han. Det står flere ganger akkurat der i 1. Tessalonikerne 4 i slutten der. Det uttrykker at vi skal være sammen med han, og samles med han. Men så er det jo da slik at så lenge vi venter på den dagen, og den dagen har jo enda ikke kommet, så gjelder det forholdet at du og jeg, både ifra jøder og hedninger har vi hørt, alle som tror på den her Jesus i denne tid, de hører med til det som Nytestamentet, Bibelen vår, snakker om og kaller for menigheten. Og der er jo flere ting sagt om menigheten. Blant annet er det sagt at vi er trolovet med ham, med Kristus Jesus. Så mens vi venter på denne enorme dagen, så sies det altså ifra Paulus sin hånd, gjennom den hellige ånd, kan vi si, i det andre Korinterbrevet, det 11. kapittel og det andre vers, og det leste jeg i går også, jeg bare tar det igjen. For jeg er nidkjær for dere med Guds nidkjærhet. Jeg har jo trolovet dere med en mann for å fremstille en ren jomfru for Kristus. Så det er det som gjelder nå, dere. Vi har ikke møtt brudgommen vår enda, men ordet sier det, at vi er hans trolovede mens vi venter. Så leser vi i Åpenbaringsboken, det 19. kapittelet. Det er jo etter at all forferdelse og grusomhet er nevnt for oss i den boken. Så leser vi der i Åpenbaringsboken 19, og vers 7 og vers 8. Det er noe som heter Lammets bryllup. Og Lam er jo Kristus, det vet vi. Og her skal det altså finne sted et bryllup. Og da er det jo ikke så urimelig for oss å tenke at det er jo nettopp menigheten, vi som er trolovet med ham, som skal feire bryllup med ham som vi venter på.
Og nå jeg i kapittel 19, som jeg nevnte i åpenbaringsboken, og bortrykkelsen av menigheten vil jo finne sted på et langt tidligere tidspunkt enn det vi her i kapittel 19. Akkurat hvor tid lammets bryllup skal finne sted, det skal ikke jeg gå nok inn på nå. Det ikke poenget mitt, men poenget mitt her å bare si til dere det at det vil bli en dag hvor vi skal feire lammets bryllup. Og la oss glede oss og fryde oss stå der, og gi ham æren, for lammets bryllup kommet, og hans brud har gjort seg rede. Og det henne gitt å kle seg i rent, skinnende, fint lin, for det fine lin de helliges rettferdige gjerninger. Her kunne vi jo lest en del som kunne bekrefte hvem dette men jeg bare sier det helt kort nå, og så kan jo du selvfølgelig undersøke selv, men dette tror vi og dette mener vi helt tydelig nettopp Guds menighet. Men så kommer det altså en fase nummer to. Altså Kristus skal stige ned først i luften og hente sin brud hjem. Det snakket Jan Øystein som sagt om så fint, så jeg skal ikke gjenta noe om det. Men så kommer der en annen fase når det gjelder Herrens komme. Og det dette når han stiger ned og setter føttene sine på oljeberget. Og jeg nevnte vel i begynnelsen av forrige time, for min del, at jeg blir bare mer og mer oppmerksom på alle de steder i Bibelen vår som nettopp omhandler det øyeblikket der. Da Kristus, Jesus, skal stige ned for å bli konge på jorden. Det er sagt veldig mye også om den vreden som følger før han kommer. Men det er også sagt veldig mye om når han kommer. Og vi slår opp og tar det med, for dette er litt av begrunnelsen for altså dette som med dronningen å gjøre. Zakarias, kapittel 14. Og det 9. vers. Jeg går rett inn i sammenhengen der. Det kunne jo vært greit å lese alt der, men det kan vi jo ikke gjøre. Zakarias 14 og vers 9, så står det, «Da skal Herren bli konge over hele jorden. På den dag skal Herren være en, og hans navn ett. Hele landet fra Giba til Rimmon, sør for Jerusalem, skal bli til en slette, og byen skal heve seg høyt og trone på sitt sted, like fra Benjaminporten til det sted hvor den tidligere port var, til hjørneporten, og fra Hananels tårn til kongens vinpresser.» Du ser, det ganske så konkret, sant? Det liksom ikke oppe i luften, dette her. Det ikke i himmel, dette her. Men det på jorden. Det nevnes de gamle stedene, og så trekkes det opp noen sånne linjer. Det kommer altså en dag da dette skal bli en realitet. Herren, vår Gud, skal bli konge over hele jorden. Jeg synes i alle fall dette er veldig tydelig. Vers 11, og folket skal bo der. Det skal aldri mer lyse spann over det. Jerusalem skal ligge der trygt. Vi må ta med et avsnitt til, det er fra profeten Sefania. Det er altså den fjerde siste profeten i det gamle testamentet. Profeten Sefania, det tredje kapittelet og det 14. vers. Rop med fryd, Sions datter. Rop høyt, Israel. Gled deg og fry deg av fullt hjerte. Jerusalems datter, Herren har tatt bort dine straffedommer. Han har ryddet bort din fiende. Israels konge, Herren er i din midte, og du skal ikke mer se noe ondt. På den dag skal det bli sagt til Jerusalem, frykt ikke, Sion, la ikke hendene synke. Herren din Gud er midt iblant deg.
en helt som frelser. Han fryder seg over deg med glede. Han tier i sin kjærlighet. Han jubler over deg med fryderop. Jeg er jo klar over, og det er vi jo nok alle sammen her, tipper jeg at akkurat dette verset nå leste blir jo brukt for vår del. For å gi uttrykk for en åndelig sannhet som gjelder nå. Og det må ikke vi ta vekk, selvfølgelig, det gjelder. Men den konkrete forståelsen og sammenhengen utifra det vi her leser, det er jo nettopp at Israels konge skal komme ned og opprette en tilstand på denne jord som verden enda ikke har sett. Og Jerusalem skal være i sentrum av begivenhetene. Et nytt Jerusalem, et nytt Sion. Så her, og mange andre steder, forteller altså Bibelen vår oss om at der blir en kong over jorden en dag. Jeg håper det er tydelig. Men hvis du nå går tilbake til Zakarias 14, det blir litt blading, men vi går tilbake igjen til Zakarias 14, så skal du se i det femte verset, har jeg snakket litt om kongen som skal komme. Så legger vi merke til, i slutten av vers 5, så står det, da skal Herren min Gud komme. Jeg går rett inn der, for den sammenhengen som står her nå, den kan du lese selv, men du vil se da at det har nettopp med den dagen når han kommer tilbake å gjøre. Da skal Herren min Gud komme, og alle hellige med deg, min Gud. Det må du legge merke til. Da skal Herren min Gud komme. Han kommer ikke alene, ser du. Han har noen med seg. Ja. Skal du se i Judas brev? Det er litt spesielt, for der snakker faktisk Judas om, altså det er det siste brevet før Johannes åpenbaring. Der har vi Judas brev. Og der nevnes Enok, den syvende fra Adam. Og det er jo lenge siden altså. Men Enok, den syvende fra Adam, han sa i vers 14, se, Herren kommer med sine 10 000 hellige for å holde dom over alle, og straffe alle ugudelige for alle de ugudelige gjerninger de har gjort, og for alle de hårde ord som de har talt mot ham, de ugudelige syndere. Dette var jo innom forrige time, men her ser du, Enok, den syvende fra Adam, snakket om dette her, at Herren kommer en dag, men når han kommer, så kommer han ikke alene, men han kommer med sine 10 000 hellige. Og da går jeg tilbake igjen til åpenbaringsboken, kapittel 19, og det 14. vers. For der er vi midt inne i en beskrivelse av at kongen kommer tilbake. Han har dette navnet, kongenes konge, i vers 16. Men i vers 14 står det at når han kommer, så står det, herrene i himmelen, fulgte han på hvite hester, kledd i fint lin, hvitt og rent. Husker du det vi leste i vers 8? Lammets brud, det er henne gitt å kle seg i rent og skinnende fint lin. Og her ser du i vers 14 altså, at det er fulgt inn en hær med han. Jeg synes det er så mektig dette her. Jeg må si det. Jeg må ta meg litt inn i det. Hva for en framtid og for et håp du og jeg har fått. For noen syner og for noen åpenbarelser den hellige ånd tar oss inn i her. Sant? En ting er det. Vi kan aldri snakke nok om det, Jan Øystein her, og dere andre med, sant? Vi kan aldri snakke nok om at vi venter hans komme for å hente oss hjem.
det blir aldri, vi blir aldri uttømt på det emnet der. Og vi kan høre det igjen og igjen, og vi gleder oss. Men så tenker jeg, Efeserbrevet 1 for eksempel, når han da tar oss hjem og presenterer oss for sin Gud, hellig, uten plett, uten noe skavanker, ingenting, en nydelig framtid. Det er så mye å glede seg over. Og så tenker jeg også, du, verden stopper jo ikke der. Når han reiser seg, når han tar beltet sitt og spenner sverdet fast, og når han tar buen sin og gjør den klar med alle sine forferdelige piler, og når han stiger ned og retter blikk mot denne jord, fokuserer på oljeberget, da står det at vi skal være med kongen. Da er han blitt konge, da er vi ved hans side. Og han sier, når han kommer, så er hans lønn med ham. Det er et uttrykk som du må få med. Det står i Jesaja 62, vers 11. Når han kommer, så kommer han med sin lønn. Husker du i Getsemane? Det var en engel som kom og trøstet han, står der. Og Hebreerbrevet 12, og vers 2, sier det at for den glede som ventet han, led han tålmodig korset, uten å akte vanæren. Han så fram imot noe, vår frelser. Og jeg tenker det for min del, at kanskje det nettopp er dette vi her berører. Når han stiger ned, så skal han komme som konge, men han skal ha noe med seg. Han skal ha lønnen sin med. Den bruden han vant seg med sitt blod. Og nå skal du få et herlig ord. Ja, det er bare herlige ord. Nei, det er ikke det. Det er mange forferdelige ord også, det har vi snakket om. Men dette er et herlig ord. Og det er Åpenbaringen kapittel 3 og vers 21. Åpenbaringen 3 og vers 21. Den som seirer, ham vil jeg gi å sitte med meg på min trone, like som jeg også har seiret og har satt meg med min far på hans trone. Sett deg ved min høyre side, sa far til sønnen sin. Og han satte seg. Og la du merke til at i salme 45 vers 10 så står det at dronningen sitter ved hans høyre side. Det synes jeg vi skal merke oss, for her sier også Åpenbaringen 3 vers 21, den som seirer, ham vil jeg gi og sitte med meg på min trone, like som jeg også har seiret og satt meg med min far på hans trone. Altså like som, jeg tenker, på hans høyre side, og vi skal sitte ved hans høyre side. Ifølge salme 45 vers 10. Dronningen. Så nå skal jeg ikke si mer om dronningen, men jeg vil altså hevde det, uten at det skal være noe fasit. Du tar det sånn som du tenker og føler og tror og mener. Men jeg har tenkt slik, som en kommentar til det verset, jeg tror det er Guds menighet når vi møter kongen, og bryllupet er over, nær sagt, og vi stiger ned med han når han kommer tilbake. Så må jeg også få fortelle litt, tiden går fort, ser jeg her, ja, at det med kongedøtre, så det sto i samme vers. Hvem er det? Hvem er det? Og jeg nevnte så vidt for deg denne resten som jeg tenkte, det gikk litt i surr, følte jeg. Jeg har lyst til å begrunne det litt her nå, i Jesajas kapittel 6 og vers 13, så leser vi nemlig om at ut ifra dette folket Israel, og vi er i endens tid, hvor alt er i ferd med å gå i oppløsning, og det er en forferdelig trengsel som vil komme, og ikke minst over Jakob. Jakobs trengsel er et uttrykk som har med de siste tider å gjøre. I
Jesajas 6 og vers 13 så står det følgende: «Om det ennå er en tiendedel igjen i det, så skal også den bli fortært. Men like som det blir en stubb igjen av terebinten og eiken når en feller dem, slik skal en hellig sed være den stubb som blir igjen av folket.» Så står det her i min bibel en liten forklaring som bare føyer seg inn i rekken av en del andre bibelvers. «Den hellige rest av Israel som skal bli spiren til et nytt Guds folk.» Mange ganger i bibelen vår så leser vi om denne resten. En liten rest av Israel som skal bli igjen, som Herren skal ta seg av på en spesiell måte. Jeg skal ikke slå opp flere vers angående det, men hvis vi nå ser i salme 45, så leste vi i det syvende verset om en trone. I det 16. verset, der har ikke vi lest det, men der står det om et slott. Og utifra det vi leste fra Zakarias 14, og det vi ellers kan lese mange steder, så er det vel ingen tvil om at denne kongen her, som vi leser om i salme 45, og dronningen, skal være i et slott i Sions stad, Jerusalem. Kongens by. Det uttrykket er nevnt i salme 48 og vers 3. Kongens stad, eller kongens by. Det er Koras barn det også, som snakker mye om kongen. Salme 47 og 48 for eksempel. Så de har fått en smak på, og Herren har åpenbart for dem disse sannheten her. Og dette er en lære dere. Dette er en læresalme. Så vi skal være oppmerksom og høre hva læren går på. Derfor er det litt interessant, synes jeg, å dukke litt ned i disse versene her for å se hva er det du egentlig sier her, Gud. Så jeg synes i alle fall å legge merke til det, at vi snakker altså om at kongen og dronningen her er i et slott i den byen som heter Sions by, Sionsberg, skråstrek Jerusalem. Det liksom går om en annen. Så har jeg også latt merke til da, at i Jesajas-boken så leser vi ofte om Sions døtre og Sions datter. Det brukes om en annen. Jeg kan bare gi deg to vers. Jesajas 1 og vers 8 og Jesajas 3 og vers 16. Jesajas 1 og vers 8, 3 og vers 16. Det står mange andre steder også, men det er to eksempler på at når Jesaja snakker om Sions døtre eller Sions datter, så menes det folket som bor i Jerusalem. Det er uttrykket, og det er betegnelsen. Og derfor så tenker jeg da at når vi i salme 45 leser om kongedøtre, og litt lenger nede om kongedatteren, altså i vers 11 for eksempel står det «Hør datter», og i vers 14 står det «Over måte herlig er kongedatteren der inne», så tenker jeg det at det er dette som indikerer Herrens folk, Israel, i den tiden her. Og siden det også kalles for kongedøtre og kongedatter, så indikerer det at de er nettopp født av han. De har Guds natur i seg, disse her. De også, slik som dronningen har fått. De kommer av ham. De er født av ham. Og vi skal ikke glemme det, altså, at, for det blir alt for snevert hvis du og jeg bare skal tenke deg at alt dreier seg om menigheten. I det vi leser om her i denne boken, så har Gud en enorm plan for Israel. Menigheten er enormt å lese om. Og den plassen vi har fått, dronningen ved hans side, den er jo bare helt unik. Men Gud har store planer for selve dette folket som han kalte ut
gjennom Abraham og det som vi ellers har hørt om fra John Hardang sine timer. Gud har store planer for dette folket. Og hvis vi slår opp i Romerbrevet 11, så skal vi der få den informasjonen at dette folket som har forkastet Kristus, når det en dag anerkjenner han som kommer, da vil det bli til velsignelse og til glede for den ganske jord. Og her er det litt vanskeligheter, kan du si, på en måte, for det at når vi leser i skriften vår om det som vil skje når kongen kommer tilbake og setter føttene på oljeberget, så står det det at det vil bli forferdelig. Det vil ikke bli mange mennesker igjen. Jeg vil gjøre folk sjeldnere enn gull. Gull fra Ofir, sier han for eksempel. Og han vil ryste og endevende hele denne jorden. Og Israels folke vil også, som sagt, være utsatt for, eller være gjenstand for, en forferdelig trengsel og en prøvelse. Det snakker Matteus 24 om, for eksempel. Så når alt dette her har hatt sin ende, og når Herren har uttømt sin vrede og tatt hevn over all ugudelighet og all ulydighet, da er ikke det mange igjen. Altså, jeg kan jo ikke si et tall, men i forhold til det skriften sier, så skjønner vi at det vil ikke være mange igjen, men det vil være noen. Det vil være noen som vil være tilbake. Og så står det altså at denne resten av Israel skal Herren ta tak i og gjøre til en velsignelse for den jorden som da vil stige fram og etter hvert bli mangfoldig. For det er jo klart det at der er en del avsnitt her som forteller oss det at når Herren har satt seg på sin trone og blitt kong over denne jord, så skal han sørge for orden og rett. Og han skal styre hedningen med jernstav. Og han skal ikke tåle noen urett. Og da kan vi se, og da kan vi forstå det, at utifra den alderen som menneskene da vil få, så vil jo det bli en helt annen tid. Den som dør når han 100 år gammel, sier profeten, han dør ung. Sant? Og det klart at når alle disse skal leve og få barn, det blir et mylder av mennesker etter hvert også i det messianske riket. Men Israel skal ha et fokus fremfor noen andre. Og Israel skal bli til velsignelse for den ganske jord. Og det er altså Romerbrevet 11, og i det 15. verset, for eksempel, for er verden blitt forlikt med Gud ved deres forkastelse? Hva annet vil da deres antagelse bli enn liv av døde? Og se også i vers 12, hvis deres fall er blitt til en rikdom for verden, og er deres fåtallighet blitt til en rikdom for hedningene, hvor meget mer er da deres fulltallighet? Ja, jeg synes det er virkelig noe å ta med seg i alle fall. Disse her kongedøtrene og kongedatteren. Jeg ser liksom Israel midt oppi dette i alle fall. Det skal bli en velsignelse. Og hør, hvis du ser i det 13. verset i Salme 45. Det må vi ta med. Ja, det skal nok til å holde seg våken når man er på ettermiddagen, og jeg pepprer på med bibelvers. Jeg er klar over den faren, altså, men jeg har satt så lenge og jobbet med dette her, og notert det ene og notert det andre, så tenker jeg, dette har hun i hvert fall lyst til å si. Så får dere heller ta det opp i beste mening. Det er ikke nødvendig å si alt på en gang, det vet jeg, men jeg skal prøve å ikke ta for lang tid, altså. Men litt grann tid til, fortsatt. Altså, det 13. verset så står der, og Tyrus datter søker din gunst med gaver, de rike blant folket. Merkelig, sant?
Tyrus datter, der hadde litt det samme prinsippet. Byens datter, det er folket som bor i byen. Det er sånn profetene taler om innbyggerne i byen. Og her er det altså Tyrus datter, og Tyrus er jo en, det er ikke et hvem som helst sted eller en hvem som helst by det er. Da. Det har jo masse historie der, det dropper vi nå. Men du ser det skal komme noen der fra den byen og søke opp til slottet og til byen. Der hvor kongen og dronningen og kongedatteren er. Salme 72, vers 7. Salomo, han som var konge, han sang om den egentlige kongen, Herren. Han sier, i hans dager, altså salme 72, vers 7, i hans dager skal den rettferdige blomstre. Nydelig. Det er ikke sånn i dag. I hans dager skal den rettferdige blomstre. Stor fred skal råde. Inntil månen ikke er mer. Han skal herske fra hav til hav, fra elven inntil jordens ender. For hans åsyn skal de som bor i ørken bøye kne. Hans fiender skal slikke støv. Ja, er det fiender i tusenårsriket da? Ja, det kan du lure på altså, men du ser, det vil bli så mye mennesker etter hvert, sant? Og så leser vi jo i åpenbaringsboken at djevel skal slippes løs ved slutten av de der 1000 år. Og da blir det et ragnarokk igjen. Men du ser, synden er ikke tatt bort. Døden er ikke tatt bort enda. Den siste fiende er ikke fjernet vekk helt enda. Så det vil være en tilstand på denne jord hvor synden fortsatt vil være der. Men Kristus skal være kong, og han skal ikke tåle noe ondt rundt Jerusalem. Tydelig sier han det. Men ellers rundt om i det perifere, vil det kanskje bli annerledes. Her i alle fall får vi inntrykk av at det vil være noen fiender. Men de skal slikke støv. Og hva som ligger i det uttrykket, det lar vi ligge. Men kongene fra Tarsis, hør på den, kongene fra Tarsis, nå leste vi fra Tyrus der i Salme 45. Kongene fra Tarsis og de fjerne kyster skal komme med gaver. Kongene fra Sjeba og Seba skal bære frem skatt. Alle konger skal falle ned for ham. Alle hedninger skal tjene ham, for han skal frelse den fattige som roper, den elendige som ingen hjelper har. Og du kan notere det går, vi skal ikke lese derfra, men Jesajas kapittel 2 og vers 3 og 4 og utover. Og Malakias kapittel 4 og så videre. Det er, her kunne vi altså, vi kunne holdt lenge på. For dette snakker Gud om mye i sitt ord. Hvor er du og jeg henne, dere? Hva er det vi er opptatt med om dagene? Jeg tror det, for ikke å overdrive her, at det, jeg sier det ikke fordi at jeg opptar meg så mye med det. Ikke misforstå meg nå, men jeg vil si det til både deg og meg. La oss fylle hjertet vårt, og la oss bruke tiden vår vel til å innta disse sannheter. Dette er Guds lære. Guds lære om den kommende tid. Og hos meg så skaper dette en forventning. Og det skaper en begeistring, og det skaper en tilbedelse og en hengivenhet til den evige konge. Og jeg bøyer meg ned for han helt frivillig. Og det er noe. Og gir han ære. Og så vil jeg igjen bare sitere det der som jeg siterte i går. Vi unner deg, Herre, at det går deg vel. Vi unner deg din rett. Nå ser jeg du, Svein, er her. Det er altså Svein Ludvigsen, sønn til John Ludvigsen, som jeg så vidt nevnte i går.
Og det var det siste hilsen jeg fikk fra din far, Svein. Det var akkurat det ordet jeg leste noe fra salme 45 og i det 27. vers. La dem juble og glede seg som unner meg min rett. Vi unner Herren dette som vi har lest om. Hvor han skal bli æret og løftet høyt og styre med rett og rettferdighet. Nå, ja, så i fra vers 12 der, og i salme 45, fra vers 12 og nedover til og med vers 17, så omhandler det disse tingene som vi nå har snakket om, så jeg skal ikke ta meg tid til å lese det, men jeg skal si dere det at det jeg egentlig hadde tenkt å snakke om i denne timen, det var vers 3. Ja. Men nå er tiden gått. Det er merkelig. Og da hadde jeg lyst til å komme inn litt på høysangen, vet du, for der er så mye flott der, men det får bare la ligge da. Får vi bare la ligge, men jeg sier litt om siste del av vers 3, så skal jeg avslutte. Og der står det, vi kan ta med vers 3, du er den fagreste av alle menneskenes barn. Det er jo bare helt, det kan du lese om hva som står om Jesus. Du blir begeistret. Du blir overveldet. Ja, nå merker jeg at jeg er i gang. Jeg sa jeg ikke skulle berøre det. Men bare ett ord i alle fall da. Johannes 7, vers 46. Aldri har noen talt som han. Det liker jeg så godt. Du er den fagreste av alle menneskenes barn. Aldri har noen talt som du, Jesus. Men så kommer vi til dette her som bare er helt utrolig, og som er vanskelig egentlig å få gi uttrykk for her er vi inne i det dypeste hjertespråk, vil jeg si. Men jeg avslutter med det da, og det er dette her. Nåde er utgitt på dine lepper. Derfor har Gud velsignet deg for evig. Altså, det er ingen tvil om, ifølge Bibelen vår, at det er Gud som har skapt himmel og jord. Han har skapt deg og meg. Men så leser vi den boken her, at når synden kom inn i denne verden, så var det også noe som kom inn i Gud. En ild er opptent i min vrede, og den brenner. Fryktelig, men sant. Gud ble så sint, og Gud ble så vred, at det var noe som oppstod i han, som kanskje ikke hadde vært der før. Jeg vet ikke, men i alle fall, en ild er opptent i min vrede, sier han, og den brenner. Og det skal vi tenke på, at når vi er samlet her på bibelkurs, sånn at når jeg står her, jeg står også, så når vi tenker på den kamp, og den smerte og den lidelse, jeg prøvde å synge litt om det her i sted, som det kostet Kristus Jesus for å frelse oss, da blir vi stum. Jeg har ikke noe å si. Jeg bare konstaterer det at Gud har gjort alt. Og han har sagt at det er en vei, det er et sted her tett ved meg, tett ved min side, der er det et sted. Der kan du forstå, og der vil jeg legge min hånd over deg. Men hvis du går utenfor den plassen der, så er jeg altså så sint, sier Gud, for synden som er kommet inn. Og så vil jeg minne deg da om det siste verset i Johannes evangelium, kapittel 3,
den som ikke vil tro på Guds sønn, over ham blir Guds vrede. Men det et sted, og det en plass i Gud, som til en enorm velsignelse for oss. Det nåden. Det nåden i Kristus Jesus. Den som han har visket inn i våre hjerter. Jeg tilgir deg. Gud forlikte verden med seg selv i Kristus Jesus. 2. Korinterbrev, kapittel 5, vers 19 og 21. Det var Gud som i Kristus forlikte verden med seg selv. Men utenfor Kristus er det ingen forlikelse. Sant? Men bare en forferdelig gru, sier apostel. Og en evig fortapelse borte fra Herren. Det er litt av bakgrunnen for den utrolige til det lyset som skinte i våre hjerter når vi oppdaget at ifra denne unike person, Jesus Kristus, den fagreste av alle, kom der nåde. Han utøste nåde ifra sin munn, ifra sine lepper. Og du vet, vårt største behov i denne verden, hva det? Ja, det kunne vært sagt mye om, men jeg skynder meg å bare si det er nettopp. I møte med Gud så er vårt største behov, det er tilgivelse. Det er nåde og tilgivelse. Det er vårt største behov. Og når et menneske først ser det der behovet der, så løper han jo. Og så tar han imot. Og hva blir det neste? Jo, du takker. Og det neste vil jeg si er at du blir så glad for den nåde som han har fått vist deg. Du elsker det, sant? Det er ikke bare det at du plutselig så et behov en dag, men det blir forandret til at du må si, jeg elsker deg, Jesus, og jeg elsker din nåde at du tok deg av meg. Og så er det ikke bare slik at vi elsker han, men det er også da slik at den nåden som vi har mottatt ifra han, den oppdrar oss, står der. Den oppdrar oss til å fornekte ugudelighet og de verste lyster, og til å leve rett og rettferdig i denne verden. Så den Guds nåde som vi møtte ifra det fagreste av alle, den fagreste av alle mennesker, den er vi så takknemlige for. Ja, det siste jeg siterte var fra Titus 2, vers 11-12. Den nåden som opptukter oss til å fornekte ugudelighet og de verste lyster. Ja, Herre, vi takker deg for din nåde. Vi takker deg for din godhet. Vi takker deg for din miskunnhet. Og for din barmhjertighet. Det sier deg for det, Gud, som vi aldri blir lei av å høre om. Og du skal ha takk for at du også førte meg inn til deg en dag, og lot meg få smake litt av denne nåden som flyter fra din munn. Og du talte nådefulle ord. Det var musikk for min sjel. Og det skapte en begeistring. Og det skapte en hengivenhet og en tilbedelse av deg. Og takk for alle herrene som i sitt hjerte kan si deg en takk. Og så ber jeg deg om det var noen her som ikke kjente det på samme måte, at de kunne få orden på dette i dag. Sånn at de også, så det står, med glede takker deg. At ikke vi bare takker deg, men takker deg med glede. Amen. Ja, da har ikke jeg mer å si, nei. Da er det kveldsmat og sånn.